President, jeg leste Fagforbundets brev til innstillingen. Jeg leste også sakspapirene hvor Helsetilsynets begrunnelse står, og jeg velger å sitere her fra proposisjonen. Dette heldøgns botilbudet følger opp særlig sårbare og utsatte personer med psykisk utviklingshemmed, autismespekterforstyrrelser og alvorlige psykiske lidelser, inkludert utfordrende, utagerende, voldelig adferd, som har sammensatte og omfattende bistandsbehov. De har behov for døgnkontinuerlig tilsyn og bistand, og er i særskilt stor grad avhengig av å kvalifisert og kjent personale rundt seg. Miljøarbeiderne er derfor ansatt for å følge opp bestemte pasienter og går i såkalt medleverturnus. Og så forkorter jeg noe og går til den enkelte pasienten. Fra og med i dag, tirsdag 26. januar 2021, er totalt 4 ansatte miljøarbeidere, 1 fra Fagforbundet og 3 fra Delta, tatt ut i streik ved dette botilbudet. Uttaket medfører alvorlige konsekvenser for særlig 2 av beboerne. Begge beboerne har vedtak om ulike tvangstiltak, som tilbakeholdelse, medisinering og skadeavverging. Skadeavverging, president. De har begge behov for hjelp til dagliglivets gjøremål, i tillegg til et uttalt behov for å opprettholde faste og kjente rutiner i hverdagen for å minimere risiko for voldelig og utagerende adferd og skade på personer og materiell. Pasient 1 har 1-til-1 bemanning, det vil si at en ansatt følger pasienten gjennom hele døgnet og vil stå uten oppfølging fra og med onsdag 27. januar 2021 og de neste 3 sammenhengende døgnene. Jeg tror ikke, president, at det var vaktmesteren som hadde det ansvaret ved å følge opp denne pasienten. Så Høyre er helt enig med representanten Grande og Arbeiderpartiet at vi sier at gode lønns- og arbeidsvilkår er en forutsetning for gode tjenester, men vi mener også at vi skal oppfylle internasjonale krav og forpliktelser overfor de menneskene og de innbyggerne hvis liv vi har satt til å forvalte, og som Helsetilsynet her anbefalte at man skulle gripe inn i en konflikt for at man ikke skulle påføre seg selv eller andre mer skade. Så jeg synes kanskje også at av og til så skal man gå inn i hele konflikten på vegne av alle deler av den, og ikke bare en enkelt del, og ikke bare på bakgrunn av 1 brev fra 1 fagforening, men også på vegne av beboerne på de institusjonene som man velger her, og omtales som velferdsprofitører og kommersielle selskaper, som ikke gjør noe annet enn å ha interesse for profitt, men som her altså gir livreddende skadeavverging på utsatte beboere.